Jeg vet ikke helt hva jeg skal ta anmeldelig i dag, altså. Det er liksom Terranoth. Rune Age, Runebound, Descent, Battlelore, Descent, Rune Wars. Ja. Jeg tar alt det. Alt på en gang. Get it bra. Hello. Rune Age! Det spillet her, det er satt i Terranoth-verdenen, altså sammen som Descent og Rune Wars og Runebound og de der. Dette er da et kortspill i deckbuilder-sjangeren. Ok, hvordan funker det? Vi sjekker ut. Vel, før det kommer i gang så må vi gjøre et valg. Du må velge et scenario. Scenario kan være kompetitivt, det kan være samarbeidsscenario, det kan være sånn semi-kooperativt, eller semi-kompetitivt, eller alle mot alle. Og det er litt sånn, de spilles veldig, veldig forskjellig. Spesielt det samarbeidsspillet. Jeg føler ikke at det er helt det er designet for. Men, vi sjekker ut de andre scenariene i hvert fall. Spillet kommer høyvis av kort, og det er litt vanskelig å sette seg inn i hva som er hva i begynnelsen når du først åpner spillet. Og jeg har ikke funnet noe godt system for dette her enda. For det er så mange kort av samme kategori som skal sorteres, men det er aldri gitt hvilke kort du skal ha før du velger et scenario, så jeg kan ikke på en måte forhåndsdefinere det heller, for det er noen kort som skal brukes i flere scenarier, så det er ikke sånn en pakke dette scenario, en pakke dette scenario. Så akkurat det her er litt sånn rotete hver gang jeg skal sette opp spillet, men når det først kommer i gang, så er det gjerne verdt det. Så i tilfelle her, så skal jeg spille det scenarioet her, Resurgence of the Dragon Lord. Det er det, på en måte det som er første mann til å ta den felles fienden, og det funker egentlig veldig greit. Først og fremst må du velge en rase. I grunnspillet kommer det 4 raser, og så kan du da utvide med 2-3 raser i den eneste utvidelsenpakken som har kommet til nå. Men vi har Eltari som er alver, vi har Uthric som er orker, vi har Dakan som er mennesker, og vi har Wakwar the Undying som er undead. Og de spilles veldig forskjellig. Det er ganske gøy hvor forskjellige de er også, men de er ikke helt balansert i grunnspillet. Så hvis du har lyst til å fikse det, så kjøper du først utvidelsen, og ja, den er faktisk anbefalt til deg. Men grunnspillet, veldig forskjellige raser, anbefaler ikke at du spiller med alverne, hvis ikke du kan de. De er de vanskeligste, mens de andre spilles ganske greit, men alverne er veldig, veldig vanskelig å spille med. En ting er oppsettet da, det er jo en hel side med ting du må lese, men det viktigste finner du her nede. Så når du har lært oppsettet en gang eller to, så trenger du egentlig bare kun å henvise til dette skjemaet her, som er midt i regelboka et sted. Hvorfor ikke ha det i slutten så alle kan se det, altså her kunne det vært. Men, det er bare pirketing. Sånn er oppsettet for 3 spillere i hvert fall. Det er ikke helt nøyaktig antall kort i disse bunkene på grunn av demo bare, men her er i hvert fall min barracks. Dette er mine ting jeg kan kjøpe, mens dette som er her, dette er felles ting man kan kjøpe. Og her da, footmen, bymen, knekter, knights, og siege machine, og mine egne strongholds. Strongholds hjelper meg til å få innflytelse, og innflytelse er en av typene valuta man har i spillet her. Man har 3 valutaer. Du har penger, du har krigsmakt, og du har innflytelse. Og de brukes til forskjellige ting. Og det er litt interessant også, for de byene her nede, der bruker du krigsmakt for å ta. Mens disse kortene her, det krever innflytelse. Mens kortene i din egen barracks krever penger å kjøpe. Så du må hele tiden fokusere på en, eller hva du vil der og da. Og hver rase spilles veldig forskjellig, hvor alverne er veldig glad i innflytelse og bruker innflytelse til å aktivere egenskaper på kortene sine, mens de udøde bare vil ha penger til å få igjen folkene sine, og helst ikke ha for mye penger, for da får de ikke finne folkene sine. Mens ja, det er forskjellige egenskaper på alle sammen, og så det er veldig kult at du må spille det forskjellig, så det lønner seg å ha prøvd det en gang først, for å skjønne hvordan din rase fungerer. Menneskene er ganske enkle, så de kan anbefales for alle, mens ja, du ser det litt an. Uansett, spillet er veldig greit å komme inn i, så lenge du forstår at det er 3 typer valutaer. Spillet er en såkalt deckbuilder. Det vil si at jeg har min egen kort jeg samler på, min egen bunke med kort, og når jeg spiller kortene, så trekker jeg på min egen bunke. Når den bunken blir tom, så tar jeg mine brukte kort, stokker de, og lager en ny bunke. På den måten der, så blir kortene mine sterkere og sterkere, og jeg får vaske ut eller kaste ut kortene jeg ikke trenger, og jeg får inn de kortene jeg vil ha. Men ting er at jeg vet ikke når jeg får de, fordi man stokker kortene, og det er det som på en måte er deckbuilder. Det som er interessant her i spillet, det er at du har egne kort du kan kjøpe med egne units, og de kommer ofte til å dø. Når de dør, så går de tilbake igjen til den bunka du kjøpte de fra. Men samtidig så er de også sterke å ha på hånd, og du bruker alt det her til kamp. Og kamp er jo da det som på en måte skiller dette ut fra andre deckbuildere. Det er veldig interaksjon i det spillet her. Du angriper andre spillere direkte.
Og det er jo ganske kult. Kamp er ganske sentralt i spillet her, og det er ganske morsomt også. For jeg spiller med minikort mot Moses minikort. Når jeg angriper den nøytrale byen her, som nå tilhører Undead, så må jeg spille kort for hånd. Det er som alltid går først som angriper. Jeg kan ikke spille gull, med mindre har en egenskap for et annet kort som gjør meg til at man bruker gull. Men akkurat nå spiller jeg en footman. Og den har da en when played effekt, som det skjer akkurat nå. Her står det da, reveal the top card of your deck, og så tar jeg øverste kort fra dekken din. Hvis det en ny footman, så kan jeg trekke det på hånda mi. Hvis ikke, så diskarder det, eller legger tilbake den der det kommer fra. Så sier jeg har en dekk her. Sånn, det min trekkete bunke, ok, trekker den. Se, det var en footman. Jeg tar den på hånd. Så nå vet vi han at jeg har en ny footman på hånd. Og da skal han spille et kort. Han kan spille da en reanimate, som tillater han å sjekke sin discard bunke etter en ny reanimate. Men han har ikke noen discard bunke nå, så det skjer ikke noe. Dermed, footman. Ok, da trekker jeg en nytt kort. Nei, det var gull. Ok, funker ikke. Så er det han igjen. Han spiller da en ny reanimate. Men han vet jo han ikke har noen discarden sin. Så kommer jeg. Spiller Bowman. Den sier da, discard one card from your hand to destroy an opposing unit. Ja, ja. Jeg hiver jo den ene gullen lett, sånn. Og da må han ødelegge en av sine kort. Når begge har sagt pass, så teller vi opp summen og ser hvem som vinner. Og det er så enkelt som det. Og da, hvis jeg vinner, så får jeg jo den. Men, dette er jo et scenario, som sagt. Og da skjer det jo ting. Hver runde, altså fra hver runde rundt bordet, så sjekker vi et kort her på toppen. Og dette vil da påvirke forskjellige ting. Her står da Rally Support. The first player gives this card to the player on his right. Så startspilleren må gi dette kortet til hans spiller til høyre. Og dette gir da en innflytelse hver gang det er hans tur resten av spillet. Men det kan komme kort senere her som sier at de som har fått en sånn belønning, de blir straffet ekstra hardt denne gangen. Så du vet ikke hva som skjer her. De første rundene så er det ganske lett, det var sånn en prikk, og så blir det to prikker. Og da begynner ting å bli vanskelig, og alle vil bli skadet i det scenariet her, og skademarkører legger du da på din headquarters, eller ditt hjemsted, og hvis du får 20 skader eller mer, så er du ute av spillet. Det vil selvfølgelig ikke skje. Men hvis du klarer å bekjempe den figuren her, så vinner du spillet i dette scenariet selvfølgelig. Dette er slemmingen du må ta i for å vinne spillet. Han har 18 hitpoints, og det kan komme kort som gjør at han blir sterkere, men det kan også komme kort som gjør at du blir sterkere mot han hvis du får den belønningen. Men hva er dette for et ikon? Det er en terning. Den terningen, den ser sånn ut. Det er veldig forskjell å angripe et kort sånn som dette her, og mot å angripe en annen spiller. For det kortet har ikke det som heter for units, og du har kort som sier at ødelegg en motstanders unit eller enhet. Men det skjer ikke noe her. I tillegg må du ha 18 sum for å klare det. Så du spiller bare kort til du har fått 18 eller mer, og så må du trille terningen. Og terningen sier, en hodeskalle, så må du fjerne et kort fra kampen før du teller opp om du har vunnet eller ikke. Hvis du får den, så må du fjerne to kort fra kampen, og det kan virkelig svi. Er du skikkelig heldig, så får du den, og det er blank. Da slipper du noen ting, og du har vunnet. Men det terningssymbolet er virkelig, virkelig ille å ha, for du har som regel bare akkurat noen kort til å klare det, og så må du liksom klare å ha mer enn det for å kompensere for kanskje å miste to kort. Det er sånn spenningsmoment. Heldigvis så finnes det måter du kan påvirke det på med noe egenskap, men det er veldig få av dem, og det kommer veldig an på scenarioet. Jeg nevnte altså enheter. Du skal angripe andre spillers enheter. Og i samarbeidsscenarioet så har du ikke enheter i den samme sammenhengen, for du spiller mot kort i stedet for. Og på den måten så funker det som ikke samarbeid så veldig bra, fordi du har masse egenskaper du ikke får brukt. Særlig hvis du spiller dvergene, som er den nye utvidelsen. Det er liksom, det faller veldig flatt. Men dette er jo ikke et samarbeidsspill i opprinnelsen, det er bare, jeg føler det er lagt det til som, ja, vi kan. Så jeg føler ikke samarbeidsspill er en god ting her, men de andre spillene, om det er direkte konflikter om noe, det synes jeg funker veldig bra, og det, jeg liker å spille ganske godt faktisk, men grunnspill alene, det synes jeg er litt for lite, rett og slett. Jeg vil ha det som er utvidelsepakken, og jeg håper det kommer mer av, for jeg liker det jeg spiller, men stort sett så spiller jeg bare det samme scenario uansett. Men det er et gøy spill, det må jeg si. Jeg liker det veldig godt, og det er et dekkbilder med masse interaksjon, du har full kontroll på hva du har på hånda di, og du mister kort hele tiden, du får nye kort hele tiden, og du vet ikke hvem som kommer til å vinne, og det er gøy å angripe hverandre, og du vet ikke om du kommer til å bli angripe selv. Masse sånn frem og tilbake, og det synes jeg er kjempegøy med spillet. Det kan ta litt tid av og til, det spørs om du spiller med, og hvilke scenarier selvfølgelig. Det vanlige scenarier som jeg pleier å spille, det går unna en time ganske lett, selv med fire spillere. Og ja, jeg spiller med Alvan også, men det er fordi jeg har utvidelsepakkene, så da funker alt sammen. Men Rune Age i seg selv sliter litt med å anbefale det, men hvis du har tenkt å få utvidelsepakkene med en gang, så er det ingen problem for meg. Så, greit.
Takk for at du så på. Hvis du har lyst til å støtte prosjektet mitt, eller lyst til å ha innflytelse på hvilket spill jeg kommer til å anmelde neste gang, så sjekker du ut denne Patreon-kontoen her, og du kan se hvordan du kan bidra til å hjelpe deg, og hvor du kan stemme til på neste spill. Greit? Takk for at du så på. Jeg håper å se den i neste episode av Brettspill med Tankers. Vi ses.